Hørte Lars, ja. Du har trent? Ja. Du fortsetter skjermoffensiven, nå kommer det bra. Snymens hjerne er varmt. Ja, og nå har du tatt med på Tivoli. Ja. For å underholde henne. Girls just wanna have fun. Og det viktigste var? Jeg skal vinne en bamstene, for det er romantisk. Det er romantisk. Og så skal jeg ikke kjøre... Jeg skal kjøre radiobil, men ikke hele tiden. Ikke hele tiden. Og så sånne kjedelige jenteting skal jeg kjøre. Altså, ikke snike deg foran de små ungene i køen, selv om det er lett. Ja, sånn som jeg pleier å gjøre. Gjør jeg det? Sett i gang. Nå. Nå er jeg ikke. Ja, hei. Da var det oss to igjen, da. Skal vi kjøre radiobil først? Spør hva hun har lyst til, Egil. Har du lyst til å kjøre radiobil først? Kan vi ikke bare gå og kikke litt først, da? Ja, men vi kan kikke i radiobilen. Kom. Hei! Ja, noe så innmari, og... Er det dårlig å legge? Legge meg ned? Men, får ligge da. Nei, jeg må ligge høyt, hvis jeg får ligge i fanget. Takk. Åh, det var godt. Kan, det var bedre sånn. Ja, det er fint. Kan du løsne slipset litt? Slipset? Ja, nei, jeg har ikke det i dag. Hvis du kan gi meg luft. Luft, luft, åh. Jeg fryser og svetter om hverandre. Åh, jeg er så redd for at jeg ikke skal klare det. Jeg var bra. Egil, hvis du er så dårlig, så det er det at vi bare tar en taxi hjem. Åh, hjem? Oi! Begynner å bli litt... Få en lapp til! Få! Begynner å bli dyrt med deg, Egil. Ok. Ja. Er det bra? Hei! Det er ikke vann. Slapp av, Egil. Egil, slapp av da. Egil. Jeg skal sjekke dette. Hva er det som er greia her da? Du skal bare slå de voksne. Med en sånn pose? Kan det være noe vanskelig? Ja. Skal alle sammen, da. Da vinner jeg da, yes. En liten balse. I love you. Få den du, da. Takk. Nei, Egil. Egil, skyld. Hvorfor blir du sjalu hver gang han fyren er dukker opp? Det er bare... Vi skal ha en egen episode, skal vi si. Ja, kan vi gjerne ha den episoden nå? Vi skal... Kan vi ta den? Ja, det er på toppen. Ok, vi skal ta sjalu neste gang, Egil. Vi tar sjalu neste gang. Ja, fint. Smil litt, da. Ja, det er det. Ja, smil litt, Egil.